I slutten av juli måned begynner jeg å vandre fra Alta kommune og inn mot grenseområdene til Troms. Den opprinnelige planen min var å dra på tur mye lengre øst i Finnmark, til fjellvidda øst for Lustejokka. Men det var meldt mye våtere vær der inne, med torden og regn. Langtidsværvarselet gjorde at jeg valgte å legge fisketuren min helt vest i Finnmark. Sent på kvelden krysser jeg inn i Troms. Noe senere, ved midnatt, vandrer jeg inn til Kautokeino kommune og inn i Finnmark igjen. Jeg har gått en god del timer nå, på vei inn på grenseområdet mellom Troms og Finnmark. Gikk fra Finnmark, jeg har krysset inn i Troms og krysset ut igjen i Finnmark. Klokka nærmer seg 1:15 på natta. Det er sent, men det er en fin kveld. En liten lysning her. Ellers er det overskyet. Men det er lite vind. Det har vært der vind, men nå blir det faktisk mer vindstille. Så jeg regner med om en times tid så kan jeg være fremme og kan slå opp leir. Det gleder jeg meg til. Klokka var 3:30 i går før jeg kom meg i soveposen. Man en del også ordne. Men jeg har funnet en helt fantastisk fin teltplass. Et nydelig vann med holmer og bukter og ganske lunt plassert med store morenehauger rundt omkring. Jeg har aldri vært i det her området, så det blir spennende å prøve noe helt nytt. Det ser veldig bra ut. Så må man bare håpe at man får fisk her også. Det er jo langt unna allfarvei. Det er ikke så mange som reker hit, tror jeg. Det skal bli spennende. Bare en sånn liten bris ute. Så jeg åpner nå teltet og har litt utsikt. Det er meldt regn her senere i dag, så jeg håper jeg får fiska litt før det braker løs med regn. Men hvis jeg er heldig, så kommer det bare helt minimalt. Det jeg håper. Det er ikke meldt så mye regn i resten. Dekk der. Dekk.
Helvete, der for det. Helvete. Helvete. Ja, vi trenger mat nå.
Ja, han har hatt første fiskeøkte. Fiske i noen timer med litt forskjellig. Spinner og tørrflua, nymfe og makk og skei. Men jeg har mistet mange. Og det virker som at det er en del små fisk som er i aktivitet. Men jeg hadde faktisk på ei storøye. Jeg tok isskjøy og egnet med makk og heiv ut. Og så måtte den synke helt ned på bunnen før jeg skulle begynne å sveive inn. Jeg skulle være sikker på at den gikk helt ned på bunnen. Da oppdaget jeg plutselig at jeg begynte bare snøre å gå ut. Jeg har fina fisk rette på før jeg begynte å sveive inn. Og det var en svær fisk, han bare dro og dro. Jeg trodde det kunne være båten, men båten beveger seg jo ikke. Men plutselig så var den borte. Jeg mistet den, dessverre. Men det var et svært vann, så det er jo rart om det ikke er noen storøyer. Men jeg vet ikke om det er så veldig mye aktivitet på den storøya. Det har vært en del vaking også, men det virker som at jeg hadde noen tilslag på tørrflua. Men jeg har nesten mer tro på nymfe, sånn som det er. Større sjanse å få stor fisk. Kan vi ta en pause nå? Jeg har sendt melding til Rigmor på satellittkommunikator at hun sender værmelding for de neste 2 dager. Egentlig så er været bra sånn som det er nå. Det kom faktisk litt regn som var meldt, men det var veldig lite. Når det var tørt. Litt skiftende vind, men ikke mye vind. Så vi grei temperatur om man tenker man er nå på Finnmark å være, så er man jo på høyfjellet. Det der holdet som jeg fikk i teltet på den første Finnmarkturen i sommer, det er nå der enda. Jeg er så mye på tur at jeg kan ikke sende ifra meg det teltet, for det må jeg ha. Så det får det bli når jeg er ferdig her i Finnmark, så får jeg sende det til Helsport og få det fikset. Jeg kan ikke sende teltet bort for en uke eller 2, det går ikke. Jeg klarer nå å leve med det holdet. Det går nå bra.
Ja, vi vandrer oss litt videre nedover vassdraget. Det kan være noen fine kulper nedover. Jeg prøvde en kulp, men der var det ikke noe som beit. Jeg prøver å bli bedre nå. Ja, det ble mye regnvær, så fisket jeg 4 timer i regnvær, så avsluttet jeg fisket. Han dreide på nord på byen også, og jeg fikk nå en del fisk eller på land og mistet noe. Men når han dreide på nord, så ble det helt stopp med fisket. Så da avsluttet vi, så jeg har gått inn i telt. Jeg har nå tatt meg litt konjak. Jeg har litt konjak med seg jeg skulle ta for akkurat sånne kvelder hvis han ble bare pissvær og regn og ikke var mulig å komme seg ut. Og det irriterer meg litt at det ble regn, for det var ikke meldt. Og egentlig så var planen min å fære og fiske mye lenger øst i Finnmark, og på østsida av Lustejokka, faktisk i fjellområdene der. Det er mulighet for å ta en avstikke ned mot Lustejokka. Det var det som var planen, men han var så dårlig værmelding der med mye mer regn enn her, så her er jeg på mye lenger vest mot Troms. Og det var mye bedre værmelding her. Det var en helvete at jeg skulle få regn så ikke var meldt en gang. Men Rigmor hadde sendt meg værmelding, og det skal ikke regne hverken i morgen eller i overmorgen. Men det er ikke noe sånn varme temperaturer, det er det ikke. Bare håpe at i morgen skal han være på nordlig enda, det er jo dårlig for Røya. Så skal han være på sørvest i overmorgen, uten at det er så store temperaturer. Surt værhund her. Begynte han å regne. Jeg tror vi dreier han litt igjen. Ja, det er 1. august i dag. Søndag 1. august. Og det er faktisk gebursdagen min. 64 år. Det er jo litt skremmende at man er blitt såpass opp i året. Men man er nå sprek ennå. Får bare håpe man klarer å
holde seg sånn. Det gikk faktisk lettere enn i fjor også, å gå inn i det her området. Så det er litt vemodig å gå med han Mattis. Han er jo faktisk noen og 70 år. Fyller 11 år, så han ser nå på han at han holder seg sprek enda. Det er godt å se. Det er litt vemodig. Jeg husker han knekken jeg hadde når han kom opp i året. Det var litt vemodig å se. Han holdt ut lenge. Fikk lettere og lettere kløv. Den siste kløven da hadde han sin egen mat. Men han hadde 2 brød med som nøttelass, så han gjorde nøtter for seg fortsatt. Men nå ligger han begravd på Finnmarksvidda. Det er et elendig vær. Det har vært regn og vind i hele natt. Det regner litt av og til. Men det er ganske mye vind. Han går hvit på Sør-Edalen. En 6 grader og lavt skidekke. Masse år siden jeg var med han Rune Løyla. Da var det også et sånn drittvær med nordlig vind. Og vindretningen er nordlig. Og det er nesten det som bekymrer meg mest, for det er ofte dårlig røyebit. Og her er jo bare røy. Har det vært ørret her, så kunne det ha fått pris. Røya, hun er vanskelig. Og da fikk vi jo nesten ikke fisk den gangen. Og lav skydekke. Jeg ser ikke fjellene rundt når de stikker opp i skyene. Men etter værmeldingen jeg fikk også Rigmor, så det var jo ikke meldt regn der, for så været er faktisk dårlig. Men jeg skulle melde litt letning mot kveld, og litt mindre vind, så det får jeg håpe slår til. Det blir litt mer trivelig. Men jeg skal jo prøve meg uansett. Jeg skal prøve å rigge til noen spesialredskap. Jeg regner med å røye opp. Jeg står ned på båten og prøver å finne mat. Det er ikke noen insekter å finne i overflaten. Her finnes ikke noe flue og mygg som er ute der. Nei, kom opp, Martin! Vi har lysnet opp fra sør, så det er håp. Man får en bedre dag i morgen. Sånn, da setter vi på kaffen, ja. Den var ferdig hentet i går kveld. Ja, frokosten i dag det er brødskive med rømme og syltetøy. Det er dansens spesialfrokost. Jeg synes det er skikkelig godt og friskt. Men planen er at jeg skal forflytte meg lenger sørover til nye vann. Faktisk nærmere området jeg har vært før, men samtidig har jeg ikke vært der. Jeg har bare vært like i nærheten masse år siden. Ja, da holder man jo på å pakke for å vandre sørover. Jeg tenkte å fiske litt på veien. Jeg er